Hei alle sammen! I dag skal vi lage chili con carne, og vi skal pakke det inn som en burrito. Chili con carne, det en sånn typisk meksikansk, litt spicy og chunky gryte. Og det supergodt, både som gryterett, eller som Mathias sa, i en burrito. Ja. Så skal vi ha litt ris i, litt guacamole. Så skal vi se en spesiell teknikk med risen, som gjør at man får skikkelig god smak. Da skal vi begynne med å steke kjøttet. Nå har vi tatt karbonadedeig. Så gjør dere alt klart mens det her steker, uten at dere trenger å bekymre dere. Sånn, og mens du står og steker løk og chili og hvitløk og kjøttet, så skal jeg grovkutte litt soltørka tomater. Tomaten her, sånn som med masse andre tørka frukt og grønnsaker, så får du veldig sånn kraftig smak da i. Og da skal vi ha i hakka tomat, soltørka tomat, røde bønner. Du kan også bruke brune bønner, det også veldig fint. Så tar vi det over i gryta. Så skal vi ha oppi tomaten. Ja. Da har vi litt chili for å få litt spice. Og så har vi kummin, som da er liksom nøkkelen i meksikansk matlaging. Og så tar vi bønneren. Og da er det, har vi kokt ris, helt på vanlig måte. Det er bare å følge oppskriften som står på pakka. Man kan bruke alle typer ris. Nå tar jeg det over i en bolle her, og de fleste serverer jo risen bare naturell, sånn som det her. Når vi skal servere ris, for å få den ekstra lille piffen, så skal jeg ta i litt salt. Og så skal jeg klemme i lime. Så tar vi da igjen, nok en gang, koriander. Og da har man med en gang en ris som er deilig og smakfull, og litt spennende. Men er du ferdig med den her, eller? Nei, den skal stå i et lite 5 minutter til. Så skal vi avslutte med å smake til gryta med litt worcestersaus, litt soya. Så skal vi ha på litt salt og pepper, og så litt mer olivenolje, bare sånn helt avslutningsvis. Og når man bruker soya, da trenger man ikke å bruke salt i. Men litt pepper, det skal det ikke ha i. Mm. Så enten kan man jo varme lefsene sånn som man pleier i ovnen, i aluminiumsfolie. Eller så bare legger man det litt i stekepanna, hjemmelaget guacamole, og så litt ris. Den suger opp litt av væsken fra gryta her. Litt tomater. Mm, det er godt. Happy. Burritoen var supergod, akkurat som forventet. Vil dere ha oppskrifter på pico de gallo og guacamole, så er det bare å finne filmene på kanalen vår. Likte dere det her, så er det bare å like filmen, abonner og del med vennene deres. Del med alle. Mm. Ha det gikk.